deilig å være tilbake på skåringssystemet, Willy. Ja, det er greit. To skåringer i dag mot Vard. Kan du si litt om hvordan de målene kom? Ja, det er ganske enkelt, egentlig. Det er bare sånne mål jeg skal sette inn i mål, egentlig. Men det er jo det er gøy fordi det er innlegg, og det er det jeg egentlig har mast på ganske lenge, at vi skal ha tidlig innlegg. Fordi det er lett å få oss spise og vite hvor vi skal. Og det synes jeg vi var flinke til da, når vi kom til det. Hva er det som har gjort at brikkene nå faller litt mer på plass igjen etter en krevende periode? Jeg synes vi har hatt veldig god energi i laget. Så etter at vi mistet Kenny, så var det jo noen kamper der vi savnet på grunn av det. Han var en spiller med ganske mye energi. Han løper mye og sånn. Og jeg føler i de to siste kampene så har vi fått den energien. Den der uten Kenny da. Og det synes jeg er bra. Hva betyr det for deg selv da? For det har gått noen kamper siden du sist puttet. Ja, jeg kan ikke huske sist jeg har gått fire kamper uten mål, så jeg tror ikke jeg har det faktisk så lenge jeg spilt spis. Så det var gøy å score igjen, men det er egentlig ikke det som har så mye å si. Så hvor lenge laget vinner. Hvordan ser du på altså det har kommet inn noen nye spillere og noen tilbake fra skade og sånn, hva betyr det tror du for laget? Det er veldig viktig, og jeg tror det er det som har også vært med på at vi er der vi er nå, men som sagt det er mange vanskelige kamper igjen nå. Nå har vi tatt 6 poeng på to veldig vanskelige kamper. Jeg synes det er to harde kamper, Sola borte og Vard hjemme. Jeg synes det er veldig bra at vi har klart å ta 6 poeng, men nå har vi jo Egersund i neste. Så vi må bare, hvis vi har den energien vi har her, så tror jeg også vi kan ta poeng mot Egersund. Å vinne mot lag som ligger over på tabellen er jo alltid betryggende. Ja, det er jo det gøyeste. Gratulerer med dagen, og man of the match, og så får du se om du kanskje skulle spise pizzaen selv. Nei, jeg tror jeg må dele med den der albano-gjengen min i bilen.